For å laste ned fjernhjelp, timehjul, så går du på Sportskompaniet, velger last ned. Deretter klikker du på last ned timehjul-ikonet. Så vil timehjul legge seg ned på din PC. Når den er ferdig lastet ned, så åpner du. Deretter så klikker du opp for vis avanserte innstillinger og neste. Her velger du personlig og ikke kommersiell bruk. Trykker neste. Her klikker du opp for begge og klikker neste. Her klikker du neste og her klikker du ferdig. Når TeamViewer har lastet seg ned og ligger på din PC, så vil det åpne seg igjen. Deretter vil du få dette bildet. Her klikker du neste. Her skriver du inn senteret ditt sitt navn i den salen du skal bruke, for eksempel sykkelsal. Når du velger passord, så velger du liten i for Ida, stor Q, 1, 2, 3, 4. Altså liten i, stor Q, 1, 2, 3, 4. Deretter velger du fullfør, og så til slutt velger du tillat å fullføre. Da får du en konto hos Sportskompaniet, og vi kan hjelpe deg.